Vi fyllte 40. Vi gikk på fylla, vi gikk på trynet, vi gikk til psykolog. Vi fyllte 40. Vi kjøpte motorcykler, vi kjøpte cabrioleter, vi kjøpte elbiler. Vi fyllte 40. Vi flytta ut, vi flytta inn, vi pussa opp, vi pussa ned. Vi fyllte 40. Vi fikk personlige trenere, vi klamra oss fast i tredemøllene. Vi fylte 40. Vi flaut av gårde i en strøm av flasker og kredittkort og kontaktlinser og kokainstriper. Vi fylte 40, og folk tok til å spørre, er det 40-årskrise? Og vi svarte, krise, krise. Vi trodde 40 betydde feit og ferdig. Helt til en februardag i 2014, da vi i skispor i Sochi fikk se verdens vakreste 40-årskrise. Seig, systematisk, standhaftig, sexy, suveren. Han er fortsatt i tjen! Ole Einar Bjørndalen kommer snart i polen også! Ole Einar Bjørndalen fikk det 40, og så gikk han for alle de andre. Ole Einar Bjørndalen fikk det 40, og så gikk han til topps igjen. Krise? Hva er krise? Det er alt for sent å gi opp nå. Det er alt for sent å gi opp nå. Det er bare å lade børsa, spenne på seg skia og legge ut. For en mann, for en mann, for en mann!